For jeg har jo liksom lukka dekselet, så jeg forstår ikke hvorfor den slår seg. Kommer nå? Ja, ja da. Kan sjekke den her da, jeg har vel sikkert solgt nå. Uff. Forstår ikke hva som skjer, jeg. Den er død. Low battery, ja. Ja. Sorry. Det lukter Kristiansund-tur. Ferdig. Ja, det er jo ikke min feil at folk glemmer å levere sånt. Ja, kundeordrepunktet er komponentlagret. Så kunden har på en måte har liksom, han har påvirkning et steg lengre bak i produksjonen, enig? Og det derfor så kan vi se på det som et kundeordrepunkt, sant? Og pluss noe som kalles for tror jeg FAS da, Finite Assembly et eller annet. Så du har komponentlagret pluss den siste monteringen da. Sluttmontering kan vi kalle det. Sant? Og jo flinkere man, men legg merke til at man har en konfigurering her. Man har gjerne en mulighet for å konfigurere, og det kalles da gjerne produktkonfigurering. Sånn. Så man har gjerne, sånn som på Dell sine hjemmesider, har vi noe sånn jentdame-konfigurering, eller? Kjoler. Jeg husker jeg har sett sånne nettsider hvor man kan liksom ha samme kjol, men liksom skifte litt farger og sånn, ikke sant? Det er mulig. Jeg husker det har skjedd. Det er det samme poenget, ikke sant? De har laget kjol, men de har på en måte forskjellige farger som du kan kombinere. Hvis du kunne tillegg ha, for eksempel ha sagt, altså begynne å justere litt på den kjolen, sant? Så hadde jo det også vært en del av produktkonfigureringen, ikke sant? Hvor du kunne ha liksom gjort eventuelle endringer. Høy hals, lav hals, God knows. Så det er på en måte et hakk ned i produksjonsprosessen. Så kommer neste ledd, som er åpenbart går litt dypere. Så det som er klur er at disse punktene her, det kundeordrepunktet, de skifter gjerne fokuset i hvordan man implementerer det bildet. Og så da har vi make to order. Og de to her slår vi sammen. Eller engineer. Engineer. Så kundeordrepunktet. Hvor føler dere det ligger her da? Engineer, altså. Her har vi jo det punktet at vi bare venter på en ordre, ikke sant? Men det, hva som er spesielt med den ordren da? Hvem er det som bestemmer hvordan det produktet ser ut? Er det vi, eller er det kunden? Kunden, ja. Så kunden, vi har sagt at vi lager det du vil ha, vi. Ikke sant? Så den her ligger på råvare. Pluss produksjon. Hør dere det? Hvis
Hvis vi har den policyen at vi skal bare produsere det kunden vil ha, så er det litt skummelt å holde komponenter, sant? Fordi at vi vet jo ikke hva kunden vil ha. Helt, sant? Men det vi vet er at vi kan alltid ha råvare, ikke sant? Råvarene. Men vi venter med å foredle disse råvarene til vi har fått en faktisk ordre, da. Så da blir det på råvarenivå og da produksjon, sant? Så kunden har på en måte noe å si på hvordan selve produksjonen gjennomføres. Så han har kommet lengre bak i produksjonsprosessen. Dette her er ofte store prosjekt. Store prosjekt. For eksempel båtbygging, for eksempel. Skipsbygging heter det, bedre ord. Skipsbygging. Sånn. Hvor kunden bestiller et skip, og da er det åpenbart at her må det både tegnes og spesifiseres. Så ingen vet helt hvordan skipet vil se ut. Du vet at du skal ha et skrog og så videre, men du vet ikke hvordan det skroget ser ut. Sant? Så her er det da behov for en ingeniørarbeid. Begge de to der omhandler i prinsippet samme begrepet. Du har da uendelig med produkt, uendelig. Antall produkter i prinsippet. Så du har jo svært mange produkter når kunden kan bare si hva han vil ha, ikke sant? Da har du i prinsippet uendelig med produkter, antall produkter. Mens for assemble to order, sant, så har du en kombinasjon av produkter, så du har mange, men ikke uendelig, sant? Du har mange varianter, ikke sant? Så kan du skrive gjerne her, mange varianter. Hvis man ser på mens ferdiglagere har gjerne få varianter, sant? I forhold til det. Jeg skriver det bak her. Få varianter. Okay. Så det er på en måte en type klassifisering, som har stor innvirkning på hvordan verdensbildet igjen faktisk implementeres. Den andre er selve produksjonsprosessen. Og det er også en strategi. Det er noe en bedrift velger. Så nå går vi på punkt 2 her. Og den kan i prinsippet velges uavhengig av ordrepunktet. Men det er ofte en 1-1 sammenheng her, da. Det er veldig dumt å ikke følge hverandre, da. Det kommer vi til. Så vi har en type prosess som vi kan kalle for produksjonsprosesser. Og den første er prosjektbasert prosess. Det betyr at hele
hele prosessen i å produsere det produktet ditt følger blir oppsatt et stort prosjekt. Så hvis vi skal koble den her til kundeordrepunktet, hvilken type kundeordrepunkt føler dere passer godt til prosjektbasert produksjon? Ja. Make to order, ja. Så da skriver jeg MTO, eller ETO, ikke sant? Og dette er viktig, fordi at, ta for eksempel disse ERP-systemene, de har egne prosjektmoduler dersom bedriften passer for prosjekt. Det som er interessant er at Brunvoll for eksempel, som i en mellomfase, da, de sier hvert produkt de lager helt unik. Altså ingen trøster er lik. Men de er likevel såpass lik da, i natur. Altså det er små forskjeller, sant? Så gjør at de velger å ikke bruke prosjektmodulen. Gjorde i hvert fall det. Velgte i hvert fall ikke bruke prosjektmodulen den gangen jeg var der. Så det er et valg de tar om hvilken type prosess de skal ha, sant? Så de valgte da den neste prosessen, som er da MRP-prosessen. Som er typisk til make to stock eller assemble to order. Og den handler da selvfølgelig om det å lage komponenter, sant? Du ferdiglager komponenter slik at du kan benytte komponentene. Det gjør du ikke i prosjektbasert prosess. Da definerer du alt som skal skje i et prosjekt. Eksempel på prosjekt er jo sånn, også sånn type Nordsjøarbeid, sant? Masse arbeid som skjer i oljeplattformer og sånne ting, skjer på prosjektnivå, sant? En oljeboring, for eksempel, er et stort prosjekt. Hvor det da nedsettes aktiviteter som skal gjennomføres, og hvilke utstyr og komponenter og ting som trengs for hver aktivitet. Sant? Så er det prosjektstyring. Og den er jo da svært forskjellig natur i forhold til MRP, hvor du har en mer repetitiv produksjon. Du lager komponenter. Så kommer just in time. Så her kommer jo just in time begrepet, som kalles gjerne også for JIT. Så hva er just in time? Jo, det er en produksjonsprosess, en strategi som har blitt valgt i bedriften, sant? Og i motsetning til MRP, så vil ikke just in time lage for mange komponenter. Sant? Vi prøver å unngå lage. Men vi er ikke på prosjektnivå. Sant? Når Toyota selger Toyota-biler, så er det ikke et prosjekt hver gang de skal selge en Toyota. Sant? De selger jo vanvittig mange Toyotaer hver dag. Sant? Så de er i en repetitiv verden, men de har valgt en produksjonsprosess hvor du ikke følger den MRP-stilen. Ikke sant? Du har en mer strømlinjeformet prosess. Repetitiv. En liten bøgg der, tror jeg. En liten trykkle. Repetitiv. Sånn. Ja, jeg kan vise et bilde, faktisk. Her ser dere en figur som er litt ok å se på.
Hvis dere ser her nå, så ser dere at langs x-aksen, altså langs den horisontale linja, så ser dere at det er antall, altså hvor lang tid det tar for å lage hvert produkt, da. Ok? Så det går fra sekund til minutt til dager til uker til måneder, mens oppover så går antall deler du trenger for å lage produktet. Og hvis vi ser på prosjekt, så ser vi at det tar månedsvis å lage, og svært mange deler, ser dere det? Så måneder, det er jo typisk, det kan ta år også det da. Der. Mange deler. Sånn. Hvis vi snakker om uker nå, sant, så ser vi at vi går et hakk ned, og da er det typisk MRP. Og nå er det altså hvor lang tid det bare tar å lage produktet. Sånn som Brunvoll for eksempel, de bruker 14 dager, gjerne fra 14 dager til en måned på å lage en sånn trøster. Litt avhengig av trykket i bedriften, men, og det er jo på ukebasis da, ikke sant? Ja, relativt mange deler, ikke sant? Men ikke så mange som i for prosjekt, sant? Ser dere, just in time er typisk når du ligger midt imellom der, og den spenner også over et større tidshorisont. Ser dere det? Så dager. Så skriver vi bare pluss pluss, for at det kan gå til uke for eksempel, men det kan også gå til minutter. Litt færre. Færre deler. Og det er jo litt av klur da, ikke sant, at sånn som Toyota gjør det da, ikke sant, at de har jo leverandører av dem. De har gjerne sånne, det kalles for leverandørstyrte lager, sant, så de bare, når de skal sette sammen en Toyota, sant, så kjøper de bare delen direkte, men de har den der de trenger den, sant, det er ikke noe leveringstid på det. Så når de skal ha de fire dekka, så har ikke kjøpt dem, de har ikke kjøpt dekka. For hvis de har kjøpt dekka, så er det lager, sant? De har ikke kjøpt dekka. Dekka ligger i nabohuset som leverandøren eier, sant? Men de bare går til dem, og så tar de dekka. Så da har de kjøpt dekka, ikke sant? Men da har du ikke lager, for da har du allerede puttet det i produksjon. Så du ikke ser poenget. Så det er sånn Toyota unngår lager, sant? Ved å drive veldig nært samarbeid med leverandørene sine, for eksempel, og har såkalte leverandørstyrte lager. Da. Repetivt, da snakker vi om produkter som typisk er på minutter. Og få deler. Kan ta en typisk på det her er for eksempel matvarer. Det tar kort tid å produsere, men det tar en viss tid, sant? Da er vi tilbake igjen til lagerhold. Så da har vi gått vekk fra det. Da er det ikke poenget å ha just in time lenger, for etterspørselen er så stor at det bare... Coca-Cola er jo et kjempefint eksempel, sant? Der går det i 100, sant? Lager cola hele tiden. Repetiv produksjon, sant? Men du har tross alt et antall cola-flasker du lager, ikke sant? Men det er veldig mange av dem. Men du produserer til lager igjen. Så da har du kommet tilbake igjen til lageret. Du har ikke just in time der, sant? På nederste nivå. Ja, så her er jo typisk make to stock, da.
På nederste nivå så er det kontinuerlig. Noen som har en tanke om hva det er for noe? Eller noen som har et kontinuerlig produksjonsprosess, en produkt? Har vi det utenfor her en plass? I Molde, eller ja, utenfor Molde en plass, hvor vi har en svært stor bedrift som bedriver akkurat dette her da. Som har en kontinuerlig prosess. Ormen Lange, ja! Herlig! Det er en kontinuerlig gass, for eksempel, ikke sant? Har vi andre da? Strøm. Hust og marmor, for eksempel, med slurry, det er en konstant prosess. Kontinuerlig prosess. Altså, man produserer på en måte ikke en enhet, man produserer bare en strøm av produksjon av varen din, ikke sant? Så da er det jo det, da er det jo snakk om at produktet ditt, der står det sekunder, ser dere, ikke sant? Og det stemmer jo da, i den forstand at hvert sekund så har du produsert noe, ikke sant? Og du snakker om en rate, man har en produksjonsrate, en produksjonshastighet. Og det blir viktig når vi skal se på den her. Men igjen, make to stock. Bare som sagt, JIT er typisk make to order. Og hvis vi sier for eksempel at ja, kundeorderpunktet mitt er make to order, og jeg har kontinuerlig produksjon, det er jo helt meningsløst, sant? Så de to begrepene henger sammen, og typisk er det jo sånn at som jeg har skrevet her da, hvordan de henger sammen. Og avhengig av hvilken type klassifisering en bedrift havner inn under, så endres verdensbildet seg. Det er kluet. Så vi kommer tilbake til de begrepene her. Kommer også til å få i oppgave, i denne øvingsoppgaven som ikke er obligatorisk, men som jeg anbefaler at man prøver på, er at man skal nettopp prøve å finne ut noen bedrifter som havner inn under de forskjellige klassifiseringene. Sant? Prøve å tenke ut noen bedrifter som hver enkelt klasse havner inn under. Og nå er det jo sånn da at mange bedrifter, dette her er jo bare en klassifisering, det betyr i prinsippet at det er ikke nødvendigvis enten eller alltid. Av og til så har du en bedrift som både kjører prosjekt og MRP for eksempel. Brunvoll er et godt eksempel der, hvor de har en del prosjektbasert arbeid, men de har også en del MRP-basert arbeid. Og det er typisk. Så, og der finner man jo spennende, ikke sant, som gjør det verden litt mer komplisert enn det vi tar på tavla. Og det er da, typisk så er det litt sånn overlappende her, ikke sant? Det er mange som bruker forskjellige strategier innenfor en og samme bedriften. Så den øvingen kommer ut i løpet av dagen. Men jeg har ikke avsatt så mye, jeg har ikke avsatt selve øvingstimene til å gjøre dette her, men det er for oss en ikke obligatorisk da. Det er ment som en, det er ment, øvingen er ment for å vise til dere hva er i vektlegg hittil i den teorien her, ikke sant? Slik at dere vet hvor det trykket ligger her. Neste time, da begynner vi på med the real deal. Så da begynner mattedelen i faget. Og kjempebra at vi kunne gjøre ferdig dette her nå. Så har vi clean
clean start fra onsdag av. Okay?